Da er vi i gang med min sang om bulgur og hummus. Tralalala, bulgur og hummus, det er ingen sinkadus. Og så en sabla meksikaner, tralalala, kli ut igjen. Og så må vi finne noe annet her, en amerikaner, tralalala. Og så har vi en milkshake, tralalala, og litt AA-batterier. Og til slutt så har vi wiener pekan, nam nam, tung.